Flåten, han har jobbet som rådgiver på Stortinget, og det vil si at han har vært en tilbaketrukket rolle der, men han har jobbet mot eller sammen med kulturkomiteen siden 2012, og det betyr jo at han har jobbet med en av Høyres mest sentrale kulturkomiteen, Mikk Thommessen, inntil han ble stortingspresident. Hvorfor vil kulturministeren nettopp ha Borgundvåg? Vanskelig for meg å svare på det spørsmålet, men jeg vil tro at det ligger en slags håndtrygghet. Jeg tror ikke statsråden var veldig begeistret for at Åmås forlot stillingen sin som statssekretær etter Her får hun nok en solid medspiller som kan politikk. Og som også kan veldig mye om nettopp dette feltet, som både er mediefelt og også da kultur. Med å få troppen i statssekretær? Nei, det er nok særlig dette at kultur da var med profilert person da han kom til jobben som statssekretær i Kulturdepartementet. Og fremstå for de store kulturredaktør i Aftenposten der han var i 8 år. Er også en ivrig debattant, sånn at og med et voldsomt innenfor kulturlivet, så at vi vet at det er mange kontakt med det personale i 8 måneder som har gått, så er det kulturen av årene som har tatt kontakt med. Nå har jeg kommet inn i den rollen, og mange som da må stifte et nytt bekjennskap. Vi har kulturkommentator Agnes Moxnes. Obama hyllet ofrene for D-dagen ved en av seremoniene i Normandie i dag. En rekke av verdens ledere er til stede på markeringen, i tillegg til veteraner som deltok i det historiske. Strender. Akkurat slik han gjorde for 70 år siden i dag. Det vil si, det var som var annerledes i dag. De var rundt 24.000 fallskjermsoldater som landet på strendene her den 6. juni 1944. Dagen har gått inn i historiebøkene som D-dagen. Dagen da de allierte lanserte et av de mest omfattende militære angrepene i historien. Angrepet markerte begynnelsen på slutten på den andre verdenskrig. En rekke av verdens statsledere er til stede på seremoniene i Normandie i dag. Det er også et av de gjenlevende veteranene som deltok i angrepet i USAs president Barack Obama hyllet veteranene fra en tale ved den amerikanske. Tell this story for the old soldiers who pulled themselves a little straighter. To salute others who never made it home. Vi forteller historien for å hedre veteranene som har stått. We will take care of it. Dere tok vare på våre falne. Ja, i formiddag så var det en fransk-norsk som er et krysser en KNM-lending. Ja, nå er det jo først lunsj.
personer. En av de norske veteranene i invitert inn til François Hollande, den franske presidenten. Det også en stor ære for han som Rolf Colling, som var med og fløy over Normandie under invasjonen. Han valgt fremme til å representere dem på den måten. Så blir det da den internasjonale seremonien ute her i Østerhamn. Hele verden samlet fremme på den innsatsen de gjorde for 40 år siden. Det viktigste tiltaket for oss utenfor.